shawty, drop it down low. Da starter vi med en opplæringsvideo for brukere. Da skal vi se litt på hvordan man monterer og skruer på og bruker drivaggregatet. Det er et hendig håndtak på toppen som man kan løfte den i. Da blir også dockingmekanismen frigjort. Så da ruller man den inn bak på festet og slipper den, og så sitter den fast. Man skruer på knappen og holder den inne i 2 sekunder, så starter da drivaggregatet eller hjelpemotoren opp. Det kommer også noen lamper bak som indikerer. Det skal også være en styrekontroll til den enheten. Den må også settes på plass og skrus på. Det er en veldig smart brakettløsning, veldig god kombinasjon. Setter den ned og trykker den inn, og så sitter den godt fast. For å starte systemet så holder man da knappen inne i 2 sekunder. Da vil det komme noen lysdioder som også kommer på toppen, som da indikerer at systemet er OK og at det er strøm på den. Skal vi se litt på hvordan man kjører med Smooth. Smooth-en er jo en motor som skyver brukeren forover. Og for å få hastighet så må man vri rattet forover, da øker hastigheten. Hvis man vil redusere hastigheten så vrir man den da bakover. For å stoppe systemet så trykker man inn knappen, da vil den alltid slutte å skyve. Det er ikke noen brems på den, men den vil slutte å skyve. Dette er jo et drivaggregat med manuell styring, slik at både bremsing og styring det gjøres da ved å holde igjen på høyre eller venstre driving. Hvis man holder igjen den ene siden, så svinger den. Det følger også med en veldig praktisk app som man kan koble til systemet. Det er et symbol oppe i høyre hjørne på appen som man trykker på. Da vil den lete etter Smooth-enheter. I dette tilfellet så var vi heldige og fant denne. Da må man velge den enheten man vil koble seg på. Hvis teknikken spiller på lag, så blir det da en forbindelse. Og man da bekrefter på å trykke av og på knappen, også på Smooth-enheten. Her er det en del innstillinger og muligheter. Det er veldig intuitivt. Man kan trykke på menyen oppe til høyre, og så får man da inn forskjellige ting man kan gå inn og kikke videre på. Hvis man skal demontere drivenheten, så starter man gjerne med kontrollenheten. Hvis systemet er skrudd på, så skrus det av og presser knappen inne i 2 sekunder. I bunnen av braketten så er det en liten knapp man kan trykke inn, da blir den frigjort. Da løsner hele den, og man kan ta den med seg. Hjelpemotoren bak er også veldig enkel å ta av. Hvis systemet er skrudd på, så må man først slå det av og holde knappen inne i 2 sekunder igjen. Håndtaket på toppen er også en kombinert frikoblingsmekanisme, slik at man løfter i håndtaket, så løsner hele enheten i tillegg. Veldig praktisk. Kontrolleren trenger strøm, faktisk. Inni denne er en litium-ion-batteri som må lades. Det er beskyttelsesdeksel både på Smooth-drivenheten og på kontrolleren, og mellom disse to kan man ha en USB-C-kabel for å lade. Den kan også lades opp på andre enheter som har USB-C-tilkobling. Det er en enkel måte å lade på da. Drivaggregatet i hjelpemotoren bak trenger også å bli ladet. Det følger med en veldig fin lader.
Først må kontakten puttes i nettet slik at man får nettspenning til laderen. Og deretter så kan man ta en smart magnetics plug og plassere på drivaggregatet. Dette en veldig intuitiv og enkel ladeplug og kan ikke kobles feil. Vi har god erfaring med denne type plugger fra andre systemer. Så ser man batteriindikatoren blinker når man tar den mot lading. Her har da produsenten Albert sneket seg med litt reklame for mikrositen smooth.com. Her videoer en del informasjon tilgjengelig. Jeg vil også anbefale dere å gå inn på hjemmesiden vår innmarker.no. Der også alt sammen tilgjengelig. Da skal vi se en video av hvor enkelt det å montere smooth. I dette tilfellet skal vi se på en video av montering på fastrammestol. Først må da den braketten som på drive, som skal drivenheten skal sitte på stolen med monteres. Det følger også med veldig gode monteringsanvisninger med alle monteringskittene. Vi har mange forskjellige kit. Legger den over og så skrur til de bakre skruene litt. Ganske hardt. Men nå da strammer disse skruene ikke hardere enn at man klarer å bevege på akslingen slik at man får innstilt den. Man ønsker jo å ha denne braketten midt på akslingsrøret. Så må man måle og sentrere den. Så det jo slik at høyden også ganske viktig for å få en best mulig effekt ut av drivaggregatet. Da skal høyden da til overkant på bolten være 31 cm eller 310 mm. Når man har fått den midt på og fått den i riktig høyde, så trekker man til alle de fire skruene. Her det oppgitt 5 Nm, som ganske hardt, men ikke veldig hardt. Holderen til betjeningsenhetene må også monteres. Det følger med en brakett, men her kan jeg tenke meg at noen kanskje ønsker også alternative plasseringer av denne, forskjellig fra bruker til bruker. Den klemmen tar man da over rammerøret. Monterer da denne braketten med skruen i, ikke skruen til veldig hardt. Vi ønsker da å kunne justere denne her litt etter at vi har satt på kontrolleren før vi trekker den til. Da setter man på den kontrolleren, finner optimal posisjon, tar av kontrolleren igjen og trekker da til denne skruen med 12 Nm. Det ganske hardt og da vil den sitte skikkelig godt fast denne kontrolleren. Det jo ikke heldig at denne løsner, så det veldig gøy. Da tenkte jeg skulle si litt mer generelt om smooth-en. Smooth-en et drivaggregat som utviklet av Albert sammen med en brukergruppe. Den da utviklet for smart bruk, slik denne, disse brukerne ønsker denne type drivaggregat. Og det tiltenkt av aktive brukere med fastrammestoler eller med kryssrammestoler. Brukerne må ha litt styrke i overkroppen for å klare å benytte denne på en god måte. Dette også et hjelpemiddel som skal gi brukeren assistanse ved behov. Når brukeren ønsker assistanse med en hjelpemotor, skal den lett kunne tas av og på, slik at bruker enkelt skal kunne styre dette selv uten å trenge hjelp av andre. Smooth-en smart å ha med seg på tur fordi den liten og lett og enkel å ta av og på. Veldig fleksibelt. Det et aktivt og dynamisk hjelpemiddel som også skal være morsom å bruke. Fleksibel bruk veldig viktig for mange brukere. De trenger kun en hjelpemotor på dårlige dager eller ved spesielle behov. Så det også en fordel hvis man kjører langt at det reduserer slitasje og blir da mindre stress og belastning på skuldre og armer. Brukergruppa sin utseende og vekt på stoler veldig viktig. Derfor er det også viktig at man skulle lage et drivaggregat, at det skulle se bra ut og ikke være for stort og ikke gjøre mye endringer på stolen. Vekt også veldig viktig. Så kan også legge til at smooth passer på de aller fleste aktive rullestoler. Ta gjerne kontakt med oss for å få vite akkurat hvilken stol den passer på. Albert kaller dette for smart mobility. Ja. Det da moderne og stilig design. De roterer, det litt viktig, slik at når bruker svinger med stolen, så svinger også drivhjulet, og vil da hjelpe til med å ta svingen. Det også en frittstående, trådløs ergonomisk kontroller til å styre systemet med. Det veldig viktig, ikke noe kabel eller noe kjaft som i veien.
så det jo da en intuitiv og enkel app som kan brukes til kommunikasjon og individuell tilpasning dersom det behov for det til bruker. Litt fakta. Standard utførelse på Smooth kommer den i 6 km i timen. 6 km i timen en fin hastighet for denne type hjelpemiddel. Den kan også oppgraderes til 10 km i timen. Den har 20 km rekkevidde, opp til 140 kilo brukervekt. Da kommer da stolen i tillegg, slik at brukeren kan veie opp til 140 kilo. Systemet, eller drivmotoren, veier da 7,2 kilo. Den testet og godkjent til 16% stigning. Og ellers så det da null begrensninger med denne type hjelpemidler. Skal vi se litt nærmere på selve drivenheten? På toppen så det jo et av og på dytter og et lite display som indikerer batteristatus, som vi så tidligere på videoen, og så en laderkontakt som sitter på toppen av. Og så har man håndtaket på toppen, som også en låsemekanisme og kombinert til frakobling og tilkobling. Den også bent til å kunne bære drivaggregatet med. Når man øver det, så kan man faktisk sitte i stolen og ta smuven av og på med en hånd. Hvis man har mulighet til det. I forkant så sitter jo da tilkoblingen til manuellstolen. Det den klemma som går på den bolten. Inni smuven så sitter en litium-ion batteripakke på 224 watt-timer, da 6,2 ampere. Den da på 36 volt. Det kommer et standard inne-utedekk med på smuven. Det sort og svart rikke. Inni navet så sitter motoren. Den kan gi opp til hele 450 watt. Det veldig kraftig. Og det da samme som 25 newtonmeter. På baksiden av drivenheten så det et USB-uttak som dere så litt tidligere på videoen. Der kan man lade kontrolleren. Der kan man også lade andre ting. Bak så det da også lys, indikatorlys. Og som sagt, så har vi dette hjulet bak som roterer og overvåker også vinkelen. Slik at når man svinger og kommer opp til en viss svingningsgrad på hjulet, så vil den da redusere hastigheten. Dette for å unngå akselerasjon i sving og en følelse at man kjører da ukontrollert karusell. Det fungerer veldig bra. Ellers så det da en automatisk avfunksjon. Hvis smoothen ikke har vært bedrukt på en liten stund, så vil den gå i hvilemodus og etter hvert skru seg helt av. Så kan jeg også legge til at hjulet går ikke helt rundt. Det vil stoppe på nesten 180-160 grader. Og det da for å beskytte kabelen. Man har valgt å gjøre det slik, i stedet for å ha sleperinger eller børster som overfører kommunikasjon og strøm til selve motoren. Det blir for sårbart. Som sagt, så det jo da flere braketter til fastrammestoler, stort utvalg. Den kan også monteres på kryssrammestoler opp til setebredde 46 cm og ned til setebredde 34. Kryssrammestoler blir en del bevegelse når det kommer over setebredde 46. Og man har ikke fått dette til å fungere tilfredsstillende med dagens braketter, slik at man har satt da inntil videre med grensning på setebredde 46 på kryssrammestoler. Fastrammestoler så det ingen begrensninger i utgangspunktet på setebredden som fast. Det kan være noen begrensninger på enkelte modeller. Ta gjerne kontakt med oss, så skal dere få fasiten på det. Litt mer om drivenheten. Dere så tidligere på videoen at det var en grønn lampe som kom på når man skrudde på systemet. Hvis denne lyser gult, så det en advarsel. Det kan være noe problem, for eksempel lite strøm på systemet. Men man vil kunne kjøre den. Hvis den lyser rødt i stedet for grønt, så det en feil, og man kan ikke kjøre systemet. Så kan jeg også legge til at disse indikatorlampene for batterikapasitet, de vil kunne blinke et mønster dersom det skulle være et problem i enheten. Så kan man da slå opp i brukermanualen for å finne ut mer informasjon om den feilen. Dersom man har koblet til appen, så vil man kunne få opp en feilbeskrivelse i appen. I dette tilfellet her så ser dere at det tysk tekst, men den har også nå kommet med norsk tekst, slik at man kan få forklaringer og informasjon på norsk. Litt mer om appen.
Her ser vi oppstartsbildet som da det vi kaller en cockpit. Den viser jo da batterikapasitet og simulert rekkevidde på forsiden. Det som kan være viktig å legge seg merke til jo den kjøremodus-delen her. Hvis den står I kjøremodus Eco, så vil den bruke betydelig mindre strøm enn normalt, men da har man også mindre kraft. Jeg har testet systemet ganske grundig, og jeg har kommet frem til at jeg liker å ha den I sport. Da den ganske kvikk, og man har mer enn nok kraft til å komme opp ramper og alle mulige hindringer. Jeg kan også legge til at appen kan lastes ned I Google Play og I App Store. Skulle det være et problem eller noe alvorlig, så vil det også komme opp informasjon på skjermen der. Dersom det skulle vise seg at man kunne klare å lage forbedringer på elektronikken inni selve drivmotoren eller I kontrollenheten, såkalte firmware-oppdateringer, så kan de da lastes inn via den appen, slik at enheten kan også oppdateres ved hjelp av SMUVA. Hvis du vil vite mer om SMUV, så kan du gå inn på innmarkere.no. Der ligger en del informasjon. Du kan kontakte din innmarkerepresentant hvis du allerede har en god kontakt hos oss. Det vet jeg mange av dere der ute har. Du kan også sende mail til norway@innmarkere.com. Så vil vi da rute deg videre til en selger eller gi deg et svar på det du måtte lure på. Du kan også sende inn spørsmål på Facebook hvis det ting du lurer på. Så jeg sier tusen takk for deltagelsen og ha en fin dag!